Heracles, her kommer sju Stallone. Odd Heracles fare Stallone, månlykken bit ut. Odd Heracles! Det er jo litt uvirkelig, egentlig. Det er jo bare en drøm å være med på den dagen. Og så når vi klarer å komme først over mål i tillegg, så er det jo helt vilt. Et eventyr. Josefina Eilertsen lever ut drømmen sammen med Odd Heracles, og for tredje året på rad vant de Elitekampen nå på lørdag. En nervepirrende dag, og ikke minst oppløp. Det er klart, du vil jo at jeg skal holde det helt inn, og vi vet jo at så fort han får en hest opp ved siden av seg, så tar han i. Så, men jeg slo litt i det gjerdet der, og det var helt mør i hendene etterpå, men nei, det er en helt fantastisk hest. En fantastisk hest, men alt hadde ikke gått på skinner på forhånd. Hele mai var vel egentlig ikke optimal. Etter Forus så har det vært litt jobb for å få han i orden. Med på suksessen har lillebror Jørn Ivar fulgt med hele veien og vært en bidragsyter til fremgangene. Det er jo for først og fremst å hjelpe til i stallen med det som skal til der, med å måke bokser. Og jeg kjørte et par tre ganger når hun ikke hadde muligheten, men ellers har jeg vært gjennom skjermen. Og for å si det sånn, jeg snakket med ham om turer til banen. Det er to forskjellige personer til og fra banen i hvert fall, det kan jeg trygt si. Hjemme i stua var det god stemning, men Jørn Ivar, han tok det hele med knusende ro. Jeg kan ikke si at jeg jobbet like mye inn som mamma, for jeg lå og sov akkurat under løpet faktisk. Så jeg fikk se det i reprise etterpå. Familien Eilertsen, en stor hestefamilie med mor og far, eldstemann Stian og Silje i Harstad, mens de yngste holder til i Vestfold. Det går noen telefoner opp til nord, det gjør det jo. For de er langt unna, men det er som regel hesteprat, det er det. Jørn Ivar, som tidligere har vært stallansatt, har nå hest som hobby. Nå har jeg en fast 7-3-jobb som jeg trives veldig godt med. Vi driver med mekaniker på slamsugere og septikbiler, så det er fin jobb egentlig det jeg har. Og det, sjefen min er hesteinteressert, han er oppdretter også selv, så da, det er litt hesteprat her også. Det er det. Om Odd Heracles har vært et eventyr, håper de nå på et nytt eventyr med hesten Fairytale Epe. En hest som ble kjøpt inn i fjor høst sammen med Siren Danielsen. Silje ringte meg i fjor etter derby og sa at Siren har lyst på en hest. Og så tok jeg kontakt med Siren selv da, og så sa jeg at jeg har funnet en hest. Den står i Danmark da, skal starte nå på Jokskval da. Jeg fikk melding etter løpet og sa at den var til salgs. Da ble vi enige med at vi kjøpte den sammen da. Siren er jo skadet, da, så hun kan ikke... Det er vanskelig å holde på med en hest som Fairytale da, når du er skadet. Da, så nei, da, hun kom ned hit og meldte inn i alle storløp. Hun blir å satse mot de store løpene, det gjør vi. Denne lørdagen er det Fairytale Epe som er klar for start i Bergen, og treneren han er optimist. Nå skal vi prøve litt utstyr som vi skal gjøre klart til Jarlsberg Grand Prix, da, som blir målet. Da tar vi det løpet her som en oppkjøring til det løpet. Så vi skal prøve litt nytt utstyr oss, og så ser vi hvordan det går da. En stor hestefamilie med suksess. Med litt krig og en god slump kjærlighet. Nå har Jossi blitt litt eldre, så det er mulig å forholde seg til henne da. Men Neida, det går fint nå i hvert fall, det gjør det. Vi har noen diskusjoner, det har vi, men Det er søskenkjærlighet. Ja, det er søskenkjærlighet, det er det.